Det er Cornelia Kunze fra DDR. Og DDR var altså ikke med i VM i fjor. Men Cornelia Kunze er beste utøver i firekampen her i Helsingfors etter bare bulgarske og sovjetiske jenter. Ja, hva vet vi egentlig om denne Cornelia Kunze på DDR da, Bente? Hun er 16 år gammel og stiller her i sitt første internasjonale mesterskap. Og østtyskerne er meget fornøyd med hennes prestasjoner. Dessverre er reglementet for olympiaden slik at siden de ikke deltok i VM i fjor, så vil de ikke kunne få delta i olympiaden i Seoul. Og i de to apparatfinalene vi har hatt, har hun blitt nummer 6 i ring og nummer 5 i tau. Så hun er altså en solid sportsgymnast etter disse bulgarske og sovjetiske fantastiske toppfigurerne. Ja, det var vel ganske bra gjennomført. 9,90 var grunnlaget hennes på firekampen. Skal vi se. Tror du at denne øvingen blir like høyt bedømt nå? Ja, det vil jeg tro, for det var en bra gjennomføring. Det er bra, ja. Ja, alle venter spent på poenger til Cornelia Kunze. Hun får 9,90 og går opp til 19,80 sammenlagt.